Gym. Skolens eneste fritime, eller et svett pubertalt mareritt. I løpet av 8 gymtimer skal 10 mer eller mindre kjente personer konkurrere i alt fra kanonball til fan hall. De tre med best nytt skal i en finale kjempe om å få karakteren 6. Og dermed kunne kalle seg best i gym. Eller heter det kroppsøvinger? Nå er vi på 5. gymtime. Vet du hva vi skal ha da, Henrik? Innebandy, tenker jeg. Ja! Er det det? Ja! Jeg sa det i sted. I dag er det utrolig viktig å vinne. Og ikke mer enn å bare vinne. I dag så må jeg få en sekser. Kan jeg bare? Jeg skal bare hente noe. Men hva skal du? Bare vent litt. Jeg kommer nå. Jeg har skjønt hvordan Mia gir karakterer. Har du med egen? Ja. Nei, hæ? Hva faen? Har du med egen? Hvorfor har du med egen innebandy, Kelle? Hvis du kommer inn i den timen med å si «Nei, jeg er god i fotball» eller «Jeg er god i innebandy», så tenker hun «Da må jeg prestere ekstra høyt». Jeg gikk på barneskolen, ja. Og så sier gymlæreren til meg, han bare «Hør da, Arman, hvis du klarer å score fra den siden i det målet der, så skal du få en splitter ny innebandy-rekord». Jeg var litt opptatt med å svelge mitt eget spy, kan man si. Men man begynte bare å røre inn i historien sin. Altså, kom igjen da. Det var dritteit. Jeg er ikke noe god, men jeg tenkte jeg må få noe gratis her i hvert fall. Så sa jeg til Mia liksom, jeg er ikke noe god innebandy. Men jeg vet jo at jeg er bedre enn de fleste, sånn sett. Det vet jeg jo. Slår den inn en triller rolig inn i mål. Jeg skårer. Arman skårer. Det var ikke noe overraskelse at det ble mål. Nei, ikke sant? Ja, faen! Men greit, jeg skårer. Så gikk han og hentet en ny en, og den har jeg hatt nå i 20 år. Ja. Ok, bare vent litt. Ikke fortell meg, helt ærlig. Da kommer jeg ikke til å være ærlig på synk neste gang. Men jeg håper den magiske kølla mi skal redde meg. Fler du? Vet dere at han ved siden av deg er Norgesmester i bandy? Er du det? Ja. Hvor gammel var du når du var Norgesmester? 15. Så i fjor, da? Var du en av de beste på laget? Nei, tøffeste kanskje. Åh, Truls. Du trenger ikke lenger å være den tøffeste. Vi vet det. Truls. Du kan ikke snakke han ned, fordi det er lenge siden. Nei, jeg skal ikke snakke han ned. Jeg skulle bare sette det litt i perspektiv. Du var også proff håndballspiller for 30-40 år siden. Ja, det er fortsatt vanskelig å møte deg i håndball nå, hvis du hadde vært her. Vi spiller 2 omganger på 7 minutter hver. Høy kølle betyr at man får 1 minutt utvisning. Og farlig spill gir straffe til motstanderlaget. Og vi skal dele inn i lag. Arman? Ja? Ja, skuldfinte. Karsten? Ok. Sånn, ok. Jeg venter egentlig på at innebandyen kom. Men når jeg ser henne ta frem en innebandyball som er liksom dobbelt så stor som en innebandyball, så skjønner jeg med en gang at dette er ikke som å spille på Slevik innebandy i 2014-15. Truls? Kaptein i dag. Ja, hva er planen deres? Jeg starter defensivt. Prøver å få litt oversikt over laget her. Hvem er det som kan hva? Etter fotballen så fikk jeg jo krass kritikk på at jeg var så voldsom og negativ. Så jeg tenkte jo, hei, må jeg jo bare fake det til fake det så mye som mulig, da. Se hvor bra det går. Jeg må bare si at jeg er veldig troa på laget mitt, og jeg støtter dere veldig. Kom igjen, folkens. Og herre, det kjennes går kjempebra. Bra. Da har du han, da. What? Kan du se? Ja! Henrik, høy kølle. Kan du se? Det er en liten pause, ja. Kom igjen! Skyt! Ja! Hva har jeg? Høy kølle, farlig spill. Straffe oransje. Du er keeper, mot. Jeg husker veldig lite av kampen. Jeg var veldig i en full-on animal zone. Men Truls, å gå frem og gjøre dette her... Kjø. Karten bommet. Truls redd. Ja! Bak! Mål oransje! Kom igjen, da! Ja, bra! Bra! Forsiktig, Karten! Nå skal vi se på Truls, for nå ligger laget hans under. Nå har han vært ganske god og defensiv. Skal vi se om han får de fram? Bevegelse! Kom igjen! Skyt!
strek. Ja! Bra, ja! Bra. Oh, kjempebra! Vi trenger mer bevegelse. Okay. Når jeg loker bak her, ikke stå i klynge. Opp på vinga, opp på vinga. Ja. Ja! Monica! Vi har dem, vi har dem. Vi har dem, vi har dem. Bra, få loppen nå! Kjører vi på! Putt dere til, kom igjen! Skyt! Ut! Ny straffe! Nei, den var ikke så høy! Jo! Nei, den var høy! Den var høyere da. Du har slått opp av skøller. Ja, men se her da, hvis du løfter køllen opp her, så er den jævla høy for meg. Han skøller slår det videre opp. De ble jo utvist hele tiden. Hvert andre minutt så var det en som ble utvist, og en ble utvist, og så var det en som ble utvist. Og vi brukte det til vår fordel. Det var Bahare. Det traff meg her i tissen, men jeg skal ikke si noe. Det var faktisk ikke med vilje. Jeg slo også kølla i underlivet til armene. Og fikk ett minutt for det. Dyrehage, hører du. Det er brutalt. Andre laget har Karsten. Han er liksom bulldozer i frontet. Selv jeg synes det er vanskelig å flette på han. Truls er en gorilla som springer rundt og skubber folk i ryggen, og det er full kjør. Truls er, han er en pitbull. Men jeg føler ikke han får så uttelling for innsatsen sin. Nå begynner temperaturen å stige igjen, så nå begynner det å bli farlig. Så jeg tror det er greit med pause snart. Pause! Dritbra. Så jeg tror taktikken vår er nullifier Truls, og så bare holde press oppe. Da er det vi gjør face. Jeg lurer på om jeg vil kjøre foran, så kjører vi dere to bak. Ja. Litt opp med blikket. Litt opp med blikket. Det nøtter ikke å stå her og spilles det. Ja. Hvor er det blå folk? Skoleinnebandy er sånn her. Det er kaos. Det blir vanskelig å dytte for mye teknikk og sånn inn i hodene deres. Hæ? Er det noen greier? Hæ? Åja! Jeg trodde vi skulle stå i ro. Nå er jenten opp på skulder til skulder. Bra, bare. Kom igjen. Taktikken min var egentlig bare å bruke hoftene mine og prøve å knocke de over. Hva jobber for det ikke? Litt utover i kampen så prøvde jeg å liksom henge meg på Truls. Bare rote til foran der. Så da ble han enda mer sånn gira og dytta og slo høyt. Og så ble han sendt ut av banen og sånn. Så det funket bra. Bra. Den har du! I press. Ja! Bra, Marlene! Hallo! Hva er den? Det han kom og ga meg en sånn i ryggen. Det gjorde ikke noe vondt. Han var så vidt nær meg. Men jeg fløy sånn. Opp igjen, Arman! Straffe, oransje. Skulder. Ja, kom an. Et minutt ut. Dere kan jo ikke holde på sånn her, da. Skulder i rygg. Faka det. Jeg bare lata sånn, for jeg visste hun kommer til å blåse. For å ta de ut, da var vi i overtall. Straffe, oransje! Jeg ser at Henrik trekker meg en gang frem for å legge press på meg. Han begynner å gjøre med køller det der med skligreiene som Truls gjorde. Bare ikke like atletisk. Bare litt dårligere. Bare litt dårligere. Husk på! Frem med kølla! Frem med kølla! Ja! Det gjorde det derfor. Første gang jeg skårte i en innebandy-kamp, egentlig. Skårte aldri. Spilte innebandy i 3 år. Skårte ikke den eneste gang. Er han inne allerede? Ja. Det blir mål! Kom igjen, da! Rolig! Se opp! Rolig! Det er jo helt... Yes! Yes! Mellom beina. Bra. Kom igjen, da! Kom igjen, da! En til! Truls! Høy kølle! Ut, ett minutt. Tre utvisninger. Vi spiller omgangen
I undertall. Hei, kom igjen tilbake! Det er flere bak! Hei, ikke så mange opp! Vi er en under! Løp igjen! Nei! Ja! Drylt deg rett inn. Mål. Easy. En. Ja! Hei! Ja! Barnega. Nei! Bra, mann! Gå! Jeg ser Truls. Han leker deilig. Jeg tenker, nå skal jeg lære han litt, vet du. Ta ballen. Pa! Ja! Yes! Å bare sette på plass en sånn fyr i sporten han er god i. Ah, det er. Slipper jeg noe sånn drittmål fordi jeg er ego i bakgrunnen der og sånn. Men jeg skal si én ting. Lagsport er ikke én person. Jeg vet ikke helt hva vi kunne gjort så mye bedre. Av alle så forventet jeg at han ikke skulle bli utvist så jævlig ofte. Han burde jo skjønt at ja, det var mye høye køller. Amen, matchvinner. Gratulerer, Orange. Du, det er ikke bare meg. Der. Vi hadde en helt rå bak der som skjøt opp til oss. Vi hadde to fantastiske damer som var overalt. Vi har Karsten, profesjonell innebandyspiller, som fortalte oss hva vi skal gjøre. Dette kaller jeg lag... Hva da? Spill. Lagspill! Jeg liker det. Jeg liker lagspill. Altså, jeg har ikke vært trener, men jeg har spilt på lag. Hva er det verste når man spiller på lag når folk ikke gidder? Og dere gidder så sinnssykt mye. Og så vil jeg si at man skal egentlig ikke dele inn i kjønn. Men det må man litt også, for jeg tror ikke dere skjønner når gutter har så mye kraft og er så gærne som dere, at de jentene står der og møter dere. Ja. På ekte. Helt på ekte. Fetisha, jeg hører du sier jeg gidder ikke mer. Men det gjør du likevel, og så går du inn i det. Fire. Den fireren, kan du bare ta tilbake igjen? Nei. Ja, jeg vet at jeg sa at jeg liksom ikke gidder mer. Men jeg gadd mer, og jeg gjorde jo dritt mye. Så når jeg hørte den fireren, så bare sånn, jeg jeg orker ikke rykke på en muskel engang. Jeg var faktisk så annoyed. Jeg var så pest! Jeg synes Fetisha var dritgod. Ja, visst. Altså, fire er jo bra. Ja, ja. Og så må jo vi adde oppover det. Så fire er veldig bra. Annika, du har jo vært veldig jevn hele veien. Jeg har bare hatt fire. Ja. De duellene du hadde her i dag, ett steg opp, fem. Min første femmer. I det hele tatt min første karakter som ikke er en fyrer. Og jeg synes jeg fortjente det. Karsten, i dag, du var helt vild. Kjempegod. Alle veiene som lagspiller, som er individuelle spiller. Seks. Oh, yes! Ah. Endelig. Det er det jeg føler jeg har fortjent hver eneste runde. Truls. Veldig bra drevet hele det laget. Jeg vet ikke hva dere andre på blå tenker. Jeg var en helt. I starten av å være i gymtimen så hatet jeg jo Truls. Nå er Truls min store helt. Det som er litt vanskelig med deg, Truls, er jo fordi at man forventer ganske mye. Du har litt farlig spill. Du har det skjeve smilet, så du tenker at nå slipper jeg unna med det. En sterk femmer. Ok? Du lurer mange, men ikke meg. Det er en fin karakter med fem, jeg. Hatt en fin dag på jobben, jeg. Kommer langt med femmer. Thomas? Ja, hva er det? Fire pluss. Det ble det, ja. Ja, det ble det. En kjempesterk fire. Jeg føler at min egen selvfølelse har fått seg en så stor knekk. For jeg føler liksom at jeg egentlig er god. Jeg synes han var så god bak der. Og ja, det var han som var grunnen til at vi faktisk kunne score. Vet du hva? For det jeg tenker nå er jo at resonemanget mitt egentlig ikke stemmer. Du må jo ha forsvaret for at man scorer. Jeg er redan på strekken, men jeg synes fem er riktig. Altså, jeg hadde bestemt. Ikke, nå skal jeg være ferdig med at noen kan snakke seg opp en karakter. Jeg har ikke sjanse. Jeg gir meg. Jeg vet ikke hvorfor, men svak. Dette er siste gangen det skjer. Okay. Du får en svak femmer. Yes, takk! Men det er fordi at vi må nødt til å hylle forsvaret. Thomas kranglet seg på det, tenkte jeg bare white fucking privilege, tenkte jeg da. I said it. Malene?
Da på fotball så snakket vi om det der å gi andre beskjeder. Mm. På en litt sånn, det er forskjellige måter man kan gjøre det på. Hæ? Du kommer inn her i dag. Ja. Jeg har veldig troen på laget mitt, og jeg støtter dere veldig. Kom igjen, folkens. Åh, kjempebra! 5. Ja. Jeg tror jeg er 3-4 og 2-5, ja. Så det blir dårlig. Det er ikke bra nok. Hvordan får man 6-er egentlig? Jeez. Arman. Tåredryppende historie. Hæ? Matchvinner. Lagspiller. Alt sammen. 6. Åh! Første 6-eren min! Hva mener du? La meg komme inn i rommet en gang til. Vent litt, vent litt. Jeg har fått 6-er. Planen min fungerte! Ok, det var alt for i dag. Og så ses vi til neste gymtime. Shala boys. Shala boys. Og her er dagens karakterer. Arman og Karsten fikk en klokkeklar 6-er hver. Resten imponerte og fikk en 5-er. Henrik og Fetisha nådde ikke helt opp, men innsatsen gir de en 4-er.